Tøffe gamle damer på båter. Rotur og rotur i våren. En nøkkel, 100 båter. Jippi! Velkommen! Her ved Skaravann ligger det en av disse 100 båtene. Så nå løsner vi den og får den inn og laster den opp alt vi har av bagasje. Da er vi på tur utover Skaravann. Åh, så deilig å komme seg ut. Nå har vi bare oss selv og bagasjen vår og en øy snart. Dette er greit. Kiro er i bauen. Ja, hun har lagt seg da. Tove er vårene. Ja. Og jeg er ved. Har vært på noen turer nå. Snart opereres Nå igjen skal jeg snart ta neste kne da. Men nå er jeg på tur, og nå klarer vi det. Så da er det ut og sove under åpen himmel. Det er det vi satser på nå. For nå er det ingen mygg, og ut på øya er det ikke noe flott. Dette går bra. Her er to som gjerne vil i land. Jeg kjente det fordi jeg har vært der før. Ok, velkommen på slappatur på Flatholmen. Flatholmen, ta livet med ro og ta deg inn. Kaja må jo være med på tur nå før hun skal opereres igjen. Jeg må forte meg å være med på tur. Ja. For i overmorgen skal jeg ringe til sykehuset og spørre når de har tenkt å ta det her. 2 dager så skal Kaja ringe sykehuset. Men nå er jeg fri, og det er vellykket, det er bra. Skal vi se, jeg kan løpe. Skal vi se. Sånn er det. Ja, sånn er det. Sånn er det. Trenger jo ikke bytte et andre kne, du. Jo, så skal vi se. Driver Kaja og fikser stolen. Skjønner du at man må mekke litt av og til? Ja. Her hadde det ene festet til stolen gått. Sånn skulle den sette ut. Og når det ikke gikk, og den gikk i stykker, så har vi mekka den, sant? Og det blir sånn. Veldig bra. Det er det siste som var vasket, og du strevde ganske du. Jeg gjorde det. Så nå vil Bjørne filme at jeg gjør det. Se her! Deilig stol. Alle er på tur, vet du. Kan gamlingene sitte og slappe av, kose seg. Dette går så bra. Ja, vi har det greit, Kaja mi. Så er vi oppe i stolen. Opp i stolen. Fly, Mari, Mari, fly. Og den... Ja, der fløy den. Det er deilig å ha en stol, altså. Det er superdeilig, altså. Må lære seg å leve med de kroppene man har. Ja, kjempefint. Og Kaja, vet du, hun trener. Hun trener musklene rundt protesen, og så trener hun muskler i det andre beinet som skal få protese. Så selv på tur gjør Kaja sine øvelser. Det er jenta si det. Det gir seg ikke så lett. Nei. Her er det altså musører på Bjerka. Jeg tror det er 20. april i dag. Og så er det min favoritt. Her har vi Porsche. Planen vår er nemlig nå at vi skal prøve å få ned en bjørkekvist og se om vi kan få ut litt bjørkesaft. Det er tida for det. Det er en god plan. Nå har vi drevet og jobbet med forskjellige Bjørketrær. Ja. Så den greinen som vi hadde trua på, den klarte vi å knekke, for vi ventet den litt feil. Men nå har vi et forsøk gående her. På en liten bjørk. Det var sånn jeg gjorde når jeg var liten. Det er gøy å gjøre sånn som du gjorde når du var liten. Han vi kjenner, han gjør det mye mer avansert, men han driver jo produksjon da. Men han lager vin. Ja. Vi skal bare ha en liten smak. Vi skal bare ha en smak. Det var det du hadde da du var barn også. Ja, jeg prøvde å lage mer, men det hadde jeg ikke. Skulle du kjent han godeste Ja. kompisen? Ja, det er rett og slett ikke, hva heter det? Kompetanse til.
Det hadde vært gørrgøy om det kom noe, da. Mhm. Men nå tror jeg vi må ha noe mat. Her sitter Tove og koker ferdig potetene. Så de er klart til... Er det middag eller frokost i morgen, Tove? Jeg tenkte vi skulle ha stekte poteter og egg til frokost. Stekte poteter og egg til frokost. Det er en god drøm. Og kveldslyset siver over leiren. Og her har vi... Solen er i ferd med å gå ned, og her har vi reddet opp. Det er fint her, da. Begynner sola å senke seg, og fuglen kvitrer. Fint lys. Kveldsstund på vårtur. Det er deilig. Vi så en fiskeørn i stad, da. Vi så en fiskeørn. Det var flott. Nå fikk vi besøk i leiren av 2 svaner. Og Kiro er så nysgjerrig. De er fine, Kiro. Hæ? Ja, de er fine. Hæ? Fine svanene. Tove er og inspiserer markstengene som står ute. Her er det 2 par ender som vi ikke har oppdaget. Ser dere nok ikke, men kanskje hører de. Nå begynner ugla å ule. Kveldeste ugla har satt i gang. Det er så koselig. Under stjernene skal vi sove i natt. Og med det lydbildet. Ja. Ugla spiller. Ugla ugler. Da er morgenkaffen i gang. Det er hun som ligger der og prøver å lade seg opp på ei solcelle. Det har ikke virka ennå. Det har ikke virka ennå. Bare vent til kaffen kommer. Da skjer det noe. Her er det fin kaffe til Kaja. Deilig fin kaffe til Kaja mi. Kaja mi. Kaffe til deg. Jeg klarer å våkne da. Kanskje. Oi, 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 oi. Takk, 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 takk. Da ble Kaja glad. Den er nok varm. Kaja er glad i kaffe. Hei, Tove. Lager du deilig frokost? Koser du deg? Ja, jeg gjør det. Stikker egg og Jeg steker egg og steker poteter. egg og poteter. Dette blir deilig. Gjør det, altså. Mm. Se her, ja. Ut fra bjørkegreina så kommer det litt saft. Det er litt grann her.
så veldig mye. Men nok til at når vi får samlet litt til, så skal vi nok få oss en liten drink hver. Det blir bra. Det er så mye tyreved. Og så er det ikke lov å fyre. Det er ikke lurt å fyre heller. Nei, for da blir det skogbrann. Da blir det skogbrann. Så har vi 2 baubikkjer da. Ikke folk i bauen. 2 baubikkjer. Det er veldig fint her da. Mye øyer. Øyer og holmer. Det synes jeg er veldig koselig. Skjærgård innenlands. Vi er litt oppdagelsesreisende i Skarvan. Litt gøy. Seiler vi forbi en lite skjær. Og jeg tror at det store der er en øy. Det ser ut som det er en passasje der borte. Kommet frem til Nordvestpassasjen, Kaja. Jep. Jeg tror vi skal komme oss gjennom der. Vi prøver. Og hvis bikkjene skal på land, så er det best at de kommer til land på den sida. Den øysida. Øysida. Ja, ja. Jeg blinker. Oi, sann! Skulle jo tro han koset seg nå. Men Kiri liker ikke å være alene på land. Nei, det er bare en liten stund, for da må han opp igjen. Ja. Ja, det er litt skummelt hvis noen reiser fra deg, ikke sant, Kiro? Ja, vi snart utforsket halve Skarvan. Det er moro å være med Tove. Ja. Det er moro. Ja, det er moro. Da er det middagslaging her. En skjærefjøl. Kokken har funnet skjærefjøla, satt over nye poteter til kok. Jeg har jo bare ei plate da, så det må tas litt sånn pø om pø. Ja. Vi får ta det pø om pø, så blir det nok bra. Potetene koker, champignonen er skjært opp, løken er skjært opp, og kotelettene er saltet. Her lager Tove røsta poteter. Løken driver og steiker. Steker løken. Og vi har en fin stekepinne. Det lukter godt. Ja. Det får ikke dere på filmen. Vi kommer lenger og lenger i prosessen her.
Nå er det champignonsteking. Løken er ferdig. Potetene er blitt til potetmos. Kjøttet skal stekes til slutt. Og ettersom vi ikke har med noen tallerken denne gangen, så har vi funnet ut at vi har noe som kan brukes som et langbord. Så der kan vi ha på mat. Det er egentlig topplokket til fryseboksen. Sånn er det. Vi tar det vi har, og lager det vi trenger. Det er vårt motto. Ja, begynner å komme seg fælt her nå. Begynner å komme seg. Når det tar såpass lang tid å lage middag, vet du, da er det i hvert fall så man rekker å bli sulten og glede seg noe aldeles uhorvelig. Og så litt champions. We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. Flere? Nei. Og så litt til meg. Dette er den gode middagen Tove har laget. Skal vi synge sang også? Thank you, Lord, for giving us food. Thank you, Lord, for giving us food. Thank you, Lord, for giving us food. Grateful we are. Ja, det var pass. Bam, bam, bam. Hallelujah, praise the Lord. Det var veldig fint langbord vi har. Ja. Det synes jeg var en god idé. Du har mange gode ideer. Takk. Midt i solnedgangen så sitter vi her på et skjær og leser bok, og så plutselig er det et dyr på andre siden av vannet som brøler. Aner ikke hva slags dyr det er. Det er merkelig. Bikkjene reagerer ikke spesielt på det heller. Ja. Kiro lurer på hva det er. Kan det være rådyr? Da rådyrbukken skriker. Jeg har hørt det en gang før. Men jeg lurer på hva det er. Det er teksten av det, se. Sitter på nesa hennes at hun tefte lukter et eller annet. Det kom også litt dogg den første natta vi sov her. Så nå slengte vi opp et tarp. Med noen få fester. Ikke for noe regn, for det er det ikke meldt. Men for å få litt mindre dogg på soveposene. Så sånn blir det. Da blir det kveld i dag også. Hvor skal jeg? Vet du hvor du er? Jeg er i paradis. Det var søtt sagt. Ikke gærent å våkne her. Nei, det har vært noen fine dager. Hva er det? Ja, da var det kaffe. Sol. Ja, var det kaffe? Kaffen koker i de 1000 hjem. Veldig bra at jeg kan få kaffe. Jeg er glad for å få kaffe. Trenger det nå. Da er vi kommet til siste dag. Vi har pakket leiren ganske bra, og Tove er i ferd nå med å løsne festet til bjerkesaftsamleren vår. Som sagt så har vi en god venn som gjør dette i stor stil, og som kan det veldig godt. På 2 dager så leverer han altså fra seg rundt 43 flasker med hetvin. Det er helt fantastisk, vet du. Det er bare hør da, tre inn og tappe ut. Det er helt vilt. Og takk. Deg har jeg hentet masse fra. Her er Det er ikke så mye. en desiliter. Han lager deilig vin av det. Ja. Vi skal ha en liten rådram. Vi skal ha en liten rådram. Skål! Skål! Takk for turen. Takk for turen. Takk God for at dere vår. så på. God vår, ja. Velkommen igjen. Husk å abonnere og Elsker vi kommentarer, da. vi synes det er koselig da. Ja. Ja. Cheerio!
Ha det fra to Ha det. linselus. Ønsker dere en fantastisk år og sommerhalvår. Ja, Det er lett å være ute om sommeren også. det er kjempetopp. Ha det da. Ha det. Her er det ganske bratt. Og nå kommer skyene, og det er meldt regn til kvelden. Og vi er fornøyde og padler hjem. Vi ror, men det er kanskje ikke så nøye. Vi har over 100 robåter. Ja, men jeg tror det er fint å padle her også. Ja, visst er det fint å padle her. Men Kiro ble så redd etter vi velta. Ja. Jeg velta. Velta på grunn av han. Yes. Og før det så var han jo en engel. Ja. Men en løpende husky i kano, det er ikke noe gøy, altså. Da er det bedre å ro. Sove, ro.